startene fristes. Vi har fått startinger, og vi ønsker deg lykke til. Vi ber om at startnummer 21, Stine Alvheim og Cold Story PowerPoint holder seg klar. Vi kan ta en foreløpig topp 3. Det er da Lene Varmesland med 74,5 stilpoeng, Susanne Stuvik med 72,5 stilpoeng, Selina Fredsvik Hillestad og Trine Lise Meyer Trune deler foreløpig tredjeplassen, begge med 71,5 stilpoeng. Resultatet til Karine Klongland ble 0 feil på hinder og stilpoeng på 74. Og det er en foreløpig annenplass i klassen.